Vegard Fiske, det siste du gjorde i 2019 i blinktrakta var å heve pokalen over hodet, men nå er det 2020, Vegard. Hva er inntrykket ditt så langt etter en 3-4 økte her? Nei, jeg føler vi er mye bedre rustet nå enn jeg var på samme tid i fjor. Og det burde vi være da. Det blir en mye tøffere sesong i år, og vi er nødt til å forberede oss godt. Gjør det som er gratis, tren godt, og sikker på at vi klarer å bite fra oss godt i Obos 2020. Mm. Det er fortsatt for mange kanskje helt vanskelig å ta innover seg at vi faktisk klarte å rykke opp da, for det var noe godt gjort. Ja, det er rimelig godt gjort. Det er ikke noe tid om det. Så jeg har sugt litt på den karamellen der nå, så nå er det bare å jobbe hardt videre. Hva er det som blir viktig for oss i vinter, tror du? Nei, det blir jo først og fremst å trene godt, og få på plass en slagkraftig og bred stall som takler skader og andre uventede ting som kan oppstå i løpet av sesongen. Så vi har klart å beholde store deler av stammen nå, så det ser bra ut. Kom inn sommeren 2015, Vegard, og jeg er blant dem som har vært med både i andre, tredje, i flere sesonger, og nå da opp i første. Det er litt artig å gjøre det sammen med dem, og vi har jobbet sammen over tid også. Det som er så spesielt, vet du, det gjør det ekstra artig, uten tvil. Så vi gleder oss alle opp nå til å komme i gang. Hvordan er skrotten din for tiden da? Nei, det er jeg klarer å tråkke over før jul der, en treningskamp på Dranheim, så sånn som står nå, så ser jeg for meg at jeg er med for fullt fra neste vekka, så da får jeg komme ut på her og spille opp. Det gjør du. Mm. Noen spesielle oppgjør du ser frem til 2020, Vegard? Du... Nei, så klart de lagene som kommer ned. Store Tromsø og Lillestrøm, det er klart det blir ekstra karameller, men Ranheim også, 16. mai, det blir en skikkelig rysare, tror jeg, så man kamper seg frem til. Men like viktig å ta poeng mot Strømmen og Ulskisa og de andre også? Helt sikkert. Vi har ikke noe å si. Poengene man liker hvert om de kommer mot Lillestrøm eller Strømmen. Så. Stemningen i gruppa, Vegard, hva er det å si om den, skjønner du? Nei, det ser bra ut. Det er mange fine fjes som har kommet inn og kjenner dem litt fra før. Og har noen prøvespillere her og noe, så vi må ta dem imot, og så får vi se. Du er optimist da? Mm, jeg er det.